oi, oi. Til å spise opp begge to. Veldig hyggelige mennesker. Fantastiske mennesker. Mennesker. Du, ta vekk de greiene så vi kan fortsette noenlunde normalt program. Ok. Hva har du gjort på Kan man vaske seg når han så på det? Ja, det bare... Det blir litt sånn. Ja, du jobber showbiz. Jobber showbiz. Dro en hydrogenperoksidvits. Men, jeg bare tørker opp litt skum, jeg. Sånn er det. TV ble laget i 2011. Ok. Du, det vi skal gjøre nå, det å snakke om noe... Altså, det går jo et program her på TV Norge som vi er veldig fan av alle sammen, som heter Fire stjernes middag. Som har vært som har blitt litt snakk om fordi at det er mange som drikker i det programmet. Ja, det var litt snakk om dette programmet fordi de kom på ja, de kom både på internett og i aviser om at det var mye alkoholkonsum og de måtte klippe ut ting fordi folk altså ble for fulle. Ja, og det er jo naturlig at man drikker, det passer i lag med maten, så det har ikke vi noe problem med å forstå. Nei. Det vi hadde lyst til å teste det da, det var hvor farlig er det at man drikker når man skal lage fire stjernes middag? Går det an å lage et decent fire stjernes middagprogram uten å legge begrensninger på drikkingen? Ja. Ja. Så vi inviterte jo da Marie Kvinge fra Trekant-programmet på NRK, yep. Samt stand-up-komiker Dag Sørås. Vi lagde mat, inviterte til kos og drakk en liten ram. Ja. Og oppgaven var enkel at vi skulle ikke legge bånd på oss. Før vi begynte å lage mat, så skulle vi fyre på med alkohol. Det gøye her er jo at du, Vegard, spesielt, er jo ikke glad i alkohol. Nei, ja, jo, altså... Altså, øl, du brekker deg jo etter... Altså, øl liker jeg ikke, så det er noe så greit som det. Og så var det sånn at for første supen den dagen, når jeg skulle drikke noe sånn hvitvin, så kjente jeg, åh nei, skal vi gjøre dette her? Det ble liksom bare helt feil, men vi måtte jo bare kjøre på. Vi er jo profesjonelle, vi lager god underholdning. Ja. Og nå kan alle små barn gå og legge seg. Det var det vi rakk for i dag. De andre kan få se på hvordan vår fire stjerners middag ble. Hei! Hei! Velkommen! Kom inn! Hva er det det skal skje i kveld? Vi skal altså lage den beste maten som noensinne har blitt laget. Reinsdyrs biff! Kveldens gjester er Marie Kinge fra Trekant og stand-up-komiker Dag Sørås. Først en tur i butikken. Så skal vi prøve å finne kastanjer? Ja. Ja. Ja, ok. Har ikke ferske? Har vi... Jeg har hermetiske. Ja. Dere hadde fått vannkastanjer. Dere skulle selvfølgelig ha vanlige kastanjer. Koser deg. Lykke til. Gå i høy. Takk skal du ha. Saved our day. Det viktigste er at vi tar en shot før vi begynner med noen ting som helst. For jeg beklager ikke dette her på bar bake. Hvis jeg lager kastanjepuré. Ja. Der står jo til kok der. Den er jeg langt ferdig allerede. Kastanjepuré? Ja. Å ja! Ja, men det er fint. Oi, nå har vi svingen inn. Man trenger først og fremst å bli varm. Det er veldig bra at du smaker maten, for det må vi alltid som kokker. Men bruk gjerne en skje, det gjør det litt mer delikat, og så bevarer vi det igjen. Og hvilke forventninger har kveldens gjester? Er det grandiosa, eller er det liksom... Er det heftig? Det er frykt at de gjør den verre enn en ville vært i utgangspunktet. Ja. Men det kan være min kynisme. Hei! Shhh! Det banket på døren. Banket på døren. TV-underholdning på sitt beste. Del 2 av denne fire stjerners middag-episoden, den kommer da også etter pausen. Absolutt. Vi skal ha en kjapp pause, så vanlig. Ok, det eneste du rekker i denne pausen? Det eneste du rekker denne gangen, det er å sende en video av deg som imiterer Kalle Hellevang Larsen på den beste måten du kan. Send det inn til ylvis@tvnorge.no. Vi er tilbake om 40 sekunder. Hei!
tilbake, alle men alle. Spesielt velkommen til deg, Carl Fredrik Hellevang Larsen. Ja, jeg koser meg. Ja. Oi, tusen takk. For vi to, vi har jo noe felles, du og jeg. Det har vi. Det har vi. Vi er altså begge inne på kremtoppen.no. Og det kan jo hende at det er noen der ute, om ikke mange, slutt å klappe, ikke mange, så er det kanskje noen som ikke vet hva kremtoppen.no er, men det er en rangering. Jeg vet ikke akkurat hva, men jeg tror det er mest handsome man of the world. Yes. Kan hende det i Norge, men nok om det. Jeg er inne på listen, du er utfordrer denne uken. Så på høyresiden der så har vi altså utfordrerne. Du ligger klar rett under Georg Apenes. Mm-hmm. Blir spennende å se da om du kommer inn på hovedlisten. Han kan være en harnøtt, så det blir veldig, veldig spennende. Blir veldig spennende. På, men du er ikke på listen, Vegard, er du det? Nei, altså, jeg skjønner ikke kriteriene for å bli med på dette her kremtoppen-greiene. For vi kan se på Kari Trå som er kommet inn, på den kvinnelige. Og der står det, den tidligere kulekjøren har prøvd å sole vekk arene på knærne etter 9 operasjoner. Kremtopp! Er det det som kriteriet? At man skal... Om jeg har de kjipeste knærne, da er du liksom... Speaking of which, ja. Nå går jeg rett i mikrofon nummer 3. Utradisjonelt som jeg er, så kan jeg trykke dette. Nå må alle være stille, fordi at kneet mitt har jo sjelden vært veldig bra. Det kan jo være noe av grunnen til at jeg er inne på listen. Og alle stille der, og... Det er kjipt. Det er mulig, det! Ja, jeg har ikke noe kjipe knær, men jeg har en ganske kjip rygg, hvis du bare holder mikrofonen inn til ryggraden. Selve ryggraden? Ja, ikke korsryggen, mente jeg. Her. Korsryggen? Nede i korsryggen. Her. Der. Hysj! Hysj nå. High five! Jeg er forferdelig lei meg. Men jeg oppfordrer alle til å gå inn og stemme det, selvfølgelig. Jeg skal gjøre alt jeg kan for å knuse kneskålene mine eller et eller annet i løpet av denne sesongen her. Og så kan folk gå inn og stemme på meg og få meg til topps over Kong Harald og Georg Apenes. Det må jo være en reward da, hvis du først klarer det. Det må jo være en belønning til folk hvis de klarer å stemme deg inn der. Hva offrer du? Hva vil du gi det norske folk? Jeg, hvis du vinner, hvis jeg kommer inn på kremtoppen, så skal jeg personlig synge You Raise Me Up, så flytter jeg bare kan, rett inn i fjeset til Erna Solberg, 5 centimeter. Ja, det vil vi se. Du bare begynner å stemme. Det vil vi se. Noen tar med kamera. Det vil vi se. Ok, nå kommer... Er det nå vi skal se del 2 av 4 stjerners middag? Har du lyst til det? Nei. Nei. Jo, her kommer del 2 av 4 stjerners middag, som dere forhåpentligvis så før pausen. Og jeg tror vel med dette så fratar jeg alle mine verv i FAU ved Skeie skole. Kjør VB. Stopp! Plutselig stod Trekant Marianne rett i fjeset mitt. Jeg tenkte, what the fuck? Velkommen, Dag og Marie. Vi har en velkomstdrinks. Drinks. To. En, to. Vi har bare sett på at det har blitt mindre og mindre. Dette er kanskje... Ikke tenk på majonæs. Når du skal kaste opp på et kjøkken, så er det greit å bruke utslagsvasken og ikke oppvaskkommen. Det gjør det mye lettere å rengjøre etterpå. Og husk også, søppelposen er også et greit alternativ. Her var en litt skitten tallerken. Tar vi lett vekk med litt sånn rødbrøt. Det er det for å bli i dag, så og sent. Middag! Hugg inn på. Ok. Ja. Nam. Jævlig morsomt når vi møtes neste gang. Helt edru. Hold kjeft! Jeg er så lei. Jeg er så lei av livet mitt. Jeg vet at kjøttet kom på bordet. Det er det. Så... Etter det, så vet jeg ikke ingenting.
Har du kontroll på desserten, deg, da? Litt for godt. Da skal vi bare bevege oss. Det er ikke langt vi skal. Jeg har bare en liten overraskelse. Det er jo meningen at når du har kommet med forrett, og du kommer over her, så må du komme inn til seg. Ikke jævla deg en Alexander, ut fra ingenting. Og synge opera. Og det er jo helt topp det, men det er jo faen ikke noe melon, for å si det mildt. Jeg har tatt med noe av det vakreste jeg kan. Håper dere nyter det. Piano! Qui dove il mare luccica e tira forte il vento su una vecchia terrazza. Jeg vet ikke om Rana Alexander var et passende innslag. Dag Sørås, noe som er helt usannsynlig, men det hadde vært en terning av to. En firer. Firer. Kom igjen! Vertskapen alt har vært en sekser. Jeg kommer aldri til å gjøre dette igjen, noensinne i hele mitt liv. Som eventuelt nettopp har slått på, heldigvis i dag. Og det gjør vi jo i form av en sang som vi skal improvisere on the fly. Og den som skal synge første verset om første gjest blir Vegard! 2, 3, 4! Ok. Den første som kom inn her var vår kjære Erlend Lo. Han kom inn og satte seg hans røykestol. Han fortalte om den nye boken Frank, som handler om en fyr som hjelper Jens Stoltenberg å bli en bedre martyr. Jens Stoltenberg å bli en bedre martyr. Elendig! Guilty! Carl Fredrik Hellevang Larsen skal snakke om kjemitrikset til Vegard! Åja. Og så kom inn en jente fra Bergen som heter Gabrielle. Og hun var vitne sammen med oss alle at det grønne skummet begynte å smelle. Og det luktet også veldig god såpe. Og da får jeg lyst til å ta på min vinterkåpe. Bård, du skal fortelle om Oddvar Øyflem. Ja, mannen ifra Olden som vi alle er blitt så glad i. Han er blitt en slags maskott som man får lyst å klemme og ta i. Han snakket kjapt om saueklippemaskiner ifra Stryn. Og så tok han oss med på et eventyr da han fortalte litt om byen. Show! Vi snakker!